også det vi lærte om i forrige time, nemlig lineære ligningssystem. Operasjonsanalyse er bare ett av flere fag der vi bruker lineære funksjoner og lineære ligningssystem. Så operasjonsanalyse er bare ett eksempel på et fag og problemstillinger dere kommer i senere i studiet. Og la oss bare se litt på det her. Jeg tror det gjør sånn i heller. Og der ser vi at der formuleres det blir sånn rart når det gjør sånn så ta. Der formuleres problemet som vi så på i forrige time, og dessverre så var jeg litt for hissig til å viske ut dette her, men det systemet vi så på her i forrige time. Det var det tre ligninger, ikke sant? Tre ukjente x, y, z, og tre ligninger. Et tilsvarende problem løses her i forbindelse med logistikk. Og da formuleres problemet her generelt, og så har vi en del koeffisienter og en del konkrete eksempel. Og her er det et eksempel da, som ReadyMix produserer inndørs og utendørs maling. Ja. Det er et eksempel på det her. Og da vi formulerer dette her som et lineær programmeringsproblem, og det er det systemet vi så på i stad. Grunnen til at jeg sier dette her er bare for å motivere dere og kunne svare på spørsmålet hva er vitsen? Det er ikke så enkelt å se vitsen med ting umiddelbart, men etter hvert som vi får flere fag, så vil vi se nytten av både kundefaktorisering, brøkregning og lineære systemer. Så dette her er bare, jeg skal bruke nå et par minutter bare for å motivere og svare på spørsmålet hva er vitsen med dette greia her. Og der ser vi å bli jo mer og mer likte LP-modellen for ReadyMix, altså malingsfirmaet. Det ser vi står beskrevet her som et eksempel fra operasjonsanalyse. Og det ser vi akkurat det vi har lært om her, det har vi liksom, her har vi koeffisienten, og her har vi variabelen, og her har vi begrensningen vår, 24. Og det skal maksimeres, altså et optimeringsproblem, og det skal vi komme tilbake til senere. Men det er lineære ligninger. Hvorfor er de lineære? Hvorfor er dette lineært? Ser vi hvorfor dette her er lineært? Ja, for det opphøyes bare i første, og ikke i andre og sånne ting. Det står ikke opphøyd i noe oppi eksponenten her. Når det ikke står noe, da betyr det en ener. Og da er det første, da er det lineært. Så enkelt det, helt rett. Så dette her er et lineært ligningssystem. Og så kan vi, har vi en del instruksjoner, og så setter vi igjen en sammenheng. Og så hvis vi går helt på slutten, har vi sett dette før? Igjen så irriterer meg litt at jeg var litt for hisset på å viske ut dette her, men her skrev jeg opp en tabell. Og det jeg skrev i den tabellen, det var bare koeffisientene som var 2, 3 og minus 16 og 27 og noe greier. Og det er disse koeffisientene her. Da fikk vi den tabellen. Og så laget vi en sånn x-vektor som var x, y, z med oss. Man visste jo at 4, så blir x, y, z, og hva skulle vi gjort da? Jo, men da tar vi heller x1, x2, x3, og så videre. Og så kaller vi den uten indeks, bare for x. Og det er en vektor. Og så kaller vi det som stod på høyre siden her, jeg vet ikke om dere husker det, så stod det 27 og 17 og minus 57, eller hva sånn lurer i. 6, minus 16. Var ikke hva sånt? Og det som stod på høyre siden her, jo, det tar vi bare den her. Her skjedde det noe. Og det er den her nå. Så det å skrive på tabellform, det kommer dere borti i en del sammenhenger.
Og det kalles matriser. En tabell bare en matrise. Og da skriver vi bare koeffisientene som sto her. Den, bare koeffisientene. Så svaret ja, dere får bruk for det senere. Det en vits med det hele greia. Da går vi til saken kjerne, som på side 46. Og da skal vi faktisk gjøre dette her for hånd, og gjøre det som en datamaskin gjør, slik at vi vet hva som foregår bak scenen. Eksempel, side 46. Eksempel, side 46. Det altså det lineære ligningssystemet x pluss y er lik 5. 3x pluss 2y er lik 10. Løs. Ja, en liten ting jeg også tenkte på. Jeg ser at veldig mange av dere skriver, og det er veldig lov, skal jeg til å si. Men det jeg gjør da, jeg følger kompendiet, slik at dere trenger ikke å skrive mer enn de ekstra tingene de skriver. Men hvis dere absolutt har lyst til å skrive, for dere føler at det bedre, for dere får liksom gjennom hodet da, så det helt ok. Men som sagt, jeg følger kompendiet ganske strikt, slik at du finner alt der. I tillegg så har jeg jo selvfølgelig alt på video da, for jeg tar jo også opp det. Man tar bestemme dere. Men som sagt, det ganske luftig dette her, kompendiet, slik at det mye sånn space, slik at det skal være mulig å kjøre det rett inn i kompendiet også, om dere foretrekker det. Ok. Hva det betyr å løse et ligningssystem i den sammenheng her, hva betyr løs? Hva vi skal finne? X og Y, ja. Bra. Løs. Det vil si, finn X og Y. Det rett. Det det oppgaven går på. Finn X og Y. Så vi skal finne den x-en og y-en som slik at både denne ligningen og denne ligningen oppfylt samtidig. Så det betyr at når vi regner på det her, så får vi et svar, så kan vi gå tilbake igjen og plugge inn den x- og y-en-verdien vi finner her, og sjekke faktisk for hånd at det svaret vi har funnet faktisk det riktige. Og da vi 100% sikre på at svaret vårt rett, hvis vi har satt inn tallet rett. Så vi kan faktisk lage vår egen fasit. Et ligningssystem kan løses på to måter. To mulige løsningsmetoder. Metode 1, innsettingsmetoden. Metode 2, addisjonsmetoden. Den ene metoden like bra som den andre, og hvis dere foretrekker den ene framfor den andre, så det helt ok. La oss starte med 1. Da, hvis vi kaller den her for ligning, skal vi kalle den her for ligning 1 da, og den for ligning 2.
Så tar vi den her ligningen, og så løser vi med hensyn på y alene. Slik at vi får y alike et eller annet lureri. Og så setter vi det inn her nå. Det innsettingsmetoden. Da setter vi den ene inn I den andre. Altså vi tar den y-en, og dere ser nå det på strak arm, rett og slett med stirremetoden, at y lik 5. Y lik 5. Minus x, ja. Og så setter vi y lik 5 minus x inn der, og regner ut. Det innsettingsmetoden. La oss gjøre det, eksplisitt. Jo, den første her, x pluss y lik 5, og så setter vi den x-en over der, og da får vi y lik 5 minus x. Enig? Så setter vi den der, innsatt. Innsatt I 2, så gir det. Det gir den her, altså 3x pluss 2 ganger y lik 10. Så setter vi inn y-en der. X pluss 2 ganger y, hva det? Minus x, og det skal være lik 10. X plus 2 ganger 5 2 ganger x pluss eller minus. Og det skal fortsatt være lik 10. Så samler vi alle familiemedlemmer. For seg selv, så setter vi den tieren over her. Og da står vi igjen med 3x minus 2x lik 10, og så flytter vi tieren over, og da får vi 3 minus 2 10 minus 10 Ja. Det metode 1. Jeg lurte for at det litt annet måte å skrive I kompendiet. Ja, ikke, det jeg har gjort I kompendiet at der har jeg løst med hensyn på x I stedet for y. Ja, det bare smak og behag. Ja, men det jo da kunne man selvfølgelig I kompendiet. Så du kan velge da om du vil sette den ene inn I den andre, eller den andre inn I den ene. Det kan du velge. Ok, men hvis vi skal finne y her da. Y, hva det? Dermed. Nå vi halvveis. Hva y da? Det 5 minus x. Og det 5 minus 0. Og det 5. Kan vi skrive det sånn, som en konklusjon av løsning. X lik 0 og y lik 5. Det løsningen.
Hvordan vet vi at dette er rett da? Nå sitter vi på eksamen, og vi lurer på om søren er dette rett, de er usikre. X lik 0 og Y lik 5, er det riktig eller er det ikke riktig? Ja, hvor er det vi skal sette inn tallet hen? Ja, her er det. For hvis X og Y er løsning, så må begge ligningene her være oppfylt. Altså, hvis X og Y, X lik 0 og Y lik 5 er løsning, så må venstre side være lik høyre side på begge to. La oss teste. Ligning 1, den sier det at X pluss Y er lik 5. Ok, så hva er X da? Det er 0, og hva er 5? Nei, hva er Y? Det er 5. Er dette riktig da? Ok. Ligning 2. Det var 3x pluss 2y er lik 10. Hva er x? 0. 3 ganger 0 er 0. Pluss 2 ganger y, og hva er y? 5. Stemmer ta. Er dette riktig? Nå vet vi at dette er riktig. Helt sikker. Så hvis vi har gjort det her riktig og satt inn rett tall, så er dette her rett. Venstre side eller høyre side får begge ligningene, da er dette en løsning. Addisjonsmetoden, den kan ikke lese selv, så den hopper vi over. Så går det på side 48. Andre grads ligning. Nå er det slutt på lineære ligninger. Nå er det andregradsligninger, og det er en helt annen business. Andregradsligninga, det er det som er definert øverst på side 48. Og da spør jeg spørsmålet, hvorfor er ikke dette her linjærligning, siden det er x i første her? Her er jo en linjært ledd, hvorfor er ikke dette her et linjærligning? Hvorfor er ikke dette en linjærligning? For den høyeste her nå er det som er avgjørende. Det er den som er bestemmende om det er det ene eller det andre. Og her ser vi A og B er bare koeffisienter. Mens X og Y, nei, X-en her, det er jo variabelen, den ukjente om du vil, X-en. Mens A og B, det er bare konstanter, det kan være 2, 3, 5, whatever. Og dette her er eksempel på andregradsligninga. Her er 2,3 som er koeffisienten.
Hva B-koeffisienten I den ligningen her? Er det noen som ser det? Hva B-koeffisienten I den ligningen her nå? Har den noen B-koeffisient? Hva B-koeffisienten I den ligningen her? Hva C-en da? På den nederste? Ja, det en, ja. Hva B-en? Og A? 2,3. Stemmer. La oss prøve det her. Det her et eksempel på en andregradsligning. Så nå slo jo på Wikipedia. Og det her et eksempel på en andregradsligning. Og da ser vi y-aksen her, og vi ser x-aksen her. Så hvis jeg tar og plotter en sånn en, bare liksom I prinsipp, så det y, ikke g, men y, like f av x her, og så x her. Så kan den typisk være noe sånn som det her. Dette en kvadratisk ligning. Da spør jeg spørsmålet, hvor mange nullpunkt har denne andregradsligningen? Ja, det stemmer. Så jeg har et nullpunkt her. For der det null, og det har et nullpunkt der. Så hvis vi for eksempel har en andregradsligning som ser sånn ut da, hvor mange nullpunkt har denne blåe andregradsligningen? Ingen. Finnes det en situasjon der vi har en andregradsligning som har ett og bare ett nullpunkt og ingenting annet? Finns det? Ja, det jo kanskje på en nærmeste Ja. Ja. Hvordan vil den være den kurva da? Det vil jo tangere med x-aksen. Ja, da vil den gå akkurat sånn. Akkurat touche her. Og bare ett punkt. Bare tuppen der nå. Når du har f av x I denne her, hva kan du si om den koeffisienten a? Den positiv, negativ eller null I de tre tilfellene her? Er dere som husker det? Hvis vi tar for eksempel noe tilsvarende da, så lager vi en kurve her, y lik f av x, lik x, og så gjør vi noe sånt. Når koeffisienten her nå, hvilken av disse eksemplene her har en positiv a, og hvilken har en negativ a? La oss starte for eksempel med den her. Den her a-en positiv eller negativ? Negativ, det helt rett. Så tre her nå, a-en positiv eller negativ, eller kanskje null? Eller kan vi ikke si noe om det generelt? Når du har smiley face, så den positiv. Når den negativ, så har du sad face. Det I hvert fall min huskeregel. Det en formel for å finne nullpunktene
til andregangsligning. Med det mener vi at det å sette den her lik null, så kan vi finne nullpunkter, null pkt. Hvis vi kaller den her da, en nullpunkt for x1, og den der nullpunktet for x2. Og x2. Det er en eksplisitt formel for det, slik at hvis vi har en andregradsligning, så kan vi finne nullpunktene for den. Og hvis vi slår opp i kompendiet på side 51, så er det noe som heter ABC-formelen. ABC-formelen, den gjelder hvis og bare hvis vi har med andregradsligning å gjøre. Det kan dere skrive på. Det er det ABC-formelen dreier seg om, en andregradsligning. Så har vi en andregradsligning, uansett om A er positiv eller negativ, så kan vi bruke den ABC-formelen til å finne nullpunktene. Opp med han alle som har hørt om ABC-formelen før. Åja, det var en hel gjeng. Så dette her er repetisjonen, ja. Ja, ok. Men vi kan repetere litt lær. Det er jeg litt usikker på. Hvis vi trykker på den linken der, da ser vi da at vi kommer hit nå som vi var i sted. Og da skal vi se da her nå utledning av ABC-formelen. Så hvis vi blar litt ned, så ser vi at vi kjenner den igjen. Så den formelen her er jo den samme som vi har i kompendiet her nå. X1, X2, så er det B i andre minus 4AC. X1, X2, B i andre minus 4AC, og så videre. Så vi ser at det vi lærer her nå er selvfølgelig konsistent med andre sine notasjoner faktisk, og andre sine måter å presentere ting på. Og da ser vi det at her er også noen eksempel, og vi ser, kan også utlede den her, men det gjør vi ikke i kompendiet. For her ser det utledning, og her gjøres utledningen, og der bruker vi kvadratsetningene til å utlede en andregradsligning. Er det noen som vet hvorfor det heter kvadrat? Kvadratsetning. Det er leilighet som heter salg, så da bruker det å stå, jo, det er 78 kvadrat, sier vi bare. Hva er det vi egentlig mener? Jo, vi mener at det er 78 kvadrat meter. Så kvadrat betyr at det har en lengde, og det har en bredde. Så det betyr at derfor er det i andre her, for det er kvadratmeter, det har en lengde og en bredde, altså det er opphøyd i andre. En andregradsligning, det er fordi at variabelen x, den ukjente, er opphøyd i andre. Så dette her er en andregradsligning som også kalles en kvadratisk funksjon. Og det kan dere ha som huskeregel at hva er en kvadratisk funksjon? Jo, jeg husker det fordi at det er noe opphøyd i andre, for det er samme som kvadratmeter, det er leilighet til 78 kvadrat. Og det er min huskeregel på at x i andre det er en kvadratisk funksjon, så en andregradsligning kalles også en kvadratisk funksjon. Og det er kun sånne kvadratiske funksjoner der ABC-formelen gjelder. Vi kan utlede, og det ligger nesten i navnet, vi kan kanskje tenke oss til det, vi kan utlede ABC-formelen ved å bruke kvadratsetningene.
for kvadratsetningene, hvis vi ser på den her. Oi, sånn, nå forsvant det mye her da. Den var jo noe som var opphøyd i andre på en eller annen måte. Det var tre kvadratsetninger vi hadde. Første, andre og konjugat. Og da så fellesnevnere for dem var det at det var noe et eller annet opphøyd i andre. Så det at ABC-formelen, som har noe med å finne nullpunkter til en kvadratisk funksjon, utledes ved hjelp av kvadratsetningene, det er ikke så rart. Vi skal ikke gjøre det, for det er veldig teknisk, men vi skal greie å bruke den ABC-formelen til å finne nullpunkter til en funksjon. Og det skal vi fortsette med i morgen, men før det så gjør vi en øvingstime. Så tar vi oss en liten pause.